Da har vi fått den nye Sutofie, Gen 6 på demo. Skal jeg levere den tilbake om en time, så... Skal bare slå ferdig først. Må bare rett og slett si at det jo en fantastisk traktor. Jeg har jo kjørt en del 5-16 på før, og stor forskjell. Denne her har 240 hester. Så er det jo nye skjermen, nye joysticken, skjermen oppe her. Kan du stille inn hva du vil ha, egentlig. Sammen med skjermen her nede. Så du kan for eksempel ha GPS-en på ene skjermen, og traktorfunksjonene på den andre. Veldig ryddig, veldig enkel skjerm. Veldig enkel meny. Og så er det vendinggir på lasterspaken. Det var det ikke på den forrige. Utrolig kjekt når man kjører rundballer eller laster grus, eller sånn som nå kjører med slåmaskin. Så har denne traktoren 900 hjul bak og 710 fremme. Så det er jo en fantastisk flytteevne. Den flyter jo mye bedre enn 5-16 med sine hjul. Og denne traktoren veier vel et par tonn mer, uten at jeg skal si det helt sikkert. Eller helt nøyaktig. Og så, ja, er mye sterkere. Slå 5-16 sleit jo litt i denne bakken med to slåmaskiner. Og jeg merker ikke antydning i denne traktoren. I tillegg så er den jo mye stødigere. Det er nok også på grunn av hjulene, og på grunn av at han er bredere. Eksenteret Sortland, som har den her demotraktoren, og skal til evene sette på demo der. Det er jo i dag den 15. august. Jeg er jo, skal ta ned sauene om to uker, cirka. Så vi slår gresset før de kommer ned. Det er for mye gress til at de bare skal tråkke det ned. Og så får det vekse litt opp før de kommer ned. Denne marken var det litt lite gress på, men det er noe verdt å slå uansett. Det var litt bedre på den andre marka, eller ganske mye bedre der. Så rake i morgen, og så la jeg tørke litt til, og så presse på tirsdag. Det var planen. På at det er 6 cylindre og såpass stor traktor, så må jeg si jeg er imponert over svingradius også. Det er utrolig snob traktor. Så har det i tillegg vært veldig vått siden forslottet. Det har jo regnet ekstremt mye. Men det merker ikke sånn ut på denne traktoren, for å si det sånn. Så kjente jeg veldig godt når jeg løftet sideslåmaskinen. Det er jo sånn, letter jeg ofte på et hjul, liksom. Men denne her ser ut så vidt jeg merker at maskinen er der. Det er jo spesielt i bakken og sånn, så er det jo en fordel at den er stødig.
skal være litt kritisk, så synes jeg joysticken blir litt for tung å bruke. Litt for stor og klumpet i forhold til hva jeg er vant til. Men jeg tror det en vanesak. Sånn. Bare å koble av slåmaskinen, vaske den, fylle litt diesel, og så bare kjøre den til Evenes. En liten, en times kjøring, cirka. Nå har jeg ikke klept helt ut og sånn, så beklager det, men det skal som sagt beites om to uker, så det er ikke så nøye.